de tidlige morgentimene er en stor del av Oslos 400 000 innbyggere på bena. Inn mot sentrum. Til fabrikker, kontorer og lager, til verksteder og butikker. Disse menneskene og transportmidlene de nytter utgjør trafikken i Oslo. Byen som står med ett ben i småbyen og ett ben i den moderne metropolen. Å ferdes i trafikken krever en teknikk som vi alle må lære. Og det finnes en rekke bestemmelser om hvordan vi skal kjøre og gå. Dette er spilleregler vi er blitt enige om, fordi de gjør det mulig for oss å komme fort og sikkert fram. Nå er det ikke fritt for at mange av oss tar disse reglene litt lettvint. Og sånne små forseelser kan lett utvikle seg til å bli vaner. Og spørsmålet om gode og dårlige vaner i trafikken kan være spørsmål om liv eller død. Vi må forsøke å ta med oss ut på gata den hyggelige omgangsformen som vi ellers i dagliglivet trives så godt med. Gjensidig hensynsfullhet og høflighet er like viktig som trafikkregler når det gjelder å få trafikken til å gli. De nye synkroniserte trafikkfyrene forenkler forholdet mellom gående og kjørende, forutsatt at begge parter bruker dem riktig. Det er gamle mennesker og barn som er mest utsatt for trafikkuhell. Vanskelig kan det være å holde livlige unger borte fra gata når de ikke har noe annet sted å leke. Men de må lære at trafikken er farlig. I løpet av de siste to årene er 600 barn blitt påkjørt i Oslos gater. Du som er bilist, husk at den bilen du kjører bare er en maskin, og at din maskin kan skade eller drepe levende mennesker. Bruk retningsviseren. I trafikken er ofte den det viktigste instrument på bilen. Thank you.
Langs fortauskanten i sentrum er det ikke plass til å parkere mer enn 7000 av Oslos 30000 innregistrerte motorkjøretøyer. Og selv med dette antallet blir trafikken farlig komplisert. Parkeringsvanskene rammer først og fremst nyttekjøringen, og varetransporten, som er et nødvendig ledd i byens liv, blir hindret. Dessuten lager den uoversiktlige trafikken nye faremomenter for alle trafikanter, og påkjenningen på nerver og humør blir alt for stor. Trafikkområder. Ved å trekke en grense rundt den indre bykjernen og gjennomføre en sterkt begrenset parkeringstid, håper vi å lette trafikken her hvor vanskene har vært størst og rammet hardest. I dette indre trafikkområdet kan privatbilene parkere i inntil 30 minutter. Lastebilene kan stoppe i inntil en time for av- og pålesing. I det ytre trafikkområdet kan alle biler parkere i 16 timer, så sant det ikke går buss eller trikk i gata. Og det er ikke mer enn 6-7 minutter fra noe sted i indre parkeringsområdet til grensen. Alle de 24 gatene som fører til indre trafikkområdet er utstyrt med disse skiltene. All regulering av trafikken er bestemt av to hensyn. Fart og sikkerhet. Og vi kan komme langt med lover og forordninger. Men alle steder der mennesker ferdes, ikke minst på gata i Oslo, er det plass for menneskelig spillerom. Og er uhell ute, skyldes det som regel en menneskelig faktor. I trafikken er det for sent å bli klok av skade. Derfor gjelder det å skape de riktige trafikkvanene allerede hos nybegynneren.